For å komme med et par advarsler først. I disse MeToo-tider så er det ikke bare å bli utsatt for Brian Ferries kvinnesyn. Dere er nå advart. Dette er Brian Ferries, det som forstår for hans regning, ikke min. For det andre så skal vi se noen videoopptak som er gamle, 45 år gamle. Jeg synes det er veldig gøy og musikkhistorisk veldig interessant, men lydkvaliteten på dette er litt sånn, det blir lo-fi, mono og lo-fi. Er det i orden? Ok. Dette med at dette bildet forteller mer enn 1000 ord, det er bare tull. Vi lever i en billedmettet kultur, eller snarere en kultur som overproduserer bilder, og sannheten er at de fleste bilder forteller absolutt null. Uten konteksten er de ingenting. Babybilder, for eksempel. Vi tar vare på dem gjennom generasjoner, men så fort båndene mellom betrakteren og babyen på bildet er brutt, når man ikke lenger vet hvem dette er det i beste fall noe rørende eller vemodig ved bildet. Babyer er tross alt temmelig like, og andres barn er og blir andres barn. Dette er også på sett og vis et babybilde. Vi ser det første offisielle pressebildet av Roxy Music tatt i 1972. Vil det gi mening når vi ikke lenger vet hvem disse personene er, eller hva de driver med? Ikke godt å si, men for oss skal bildet holde sammen med kontekst, holde til 1000 ord, kanskje mer. Bildet er en slags parodi på det klassiske bandfotoet, helt tilbake til jazzkvintettens dager. De viser frem instrumentene sine, som forteller hvilken rolle de har i bandet. Bortsett fra det gjør de ikke. Alle holder gitarer, et par av dem ganske snåle og nostalgiske instrumenter. Men fire av dem spiller ikke gitar, i hvert fall ikke regelmessig. Det er det bare Phil Manzanera, øverste venstre, som gjør. Brian Eno, som sitter på gulvet under ham, ser ikke ut som han vet hvordan man holder en gitar engang. Han holder den feil vei også, til ære for den visuelle komposisjonen. Ingen overdrivelse å si at disse unge mennene fremstår som en smule utspjåket, men samtidig som sterkt individuelle. Manzanera har på seg en form for stilisert flamenco-skjorte, noe som kanskje skal hinte til hans latinamerikanske oppvekst. Andy McKay, som sitter nederst til høyre, har farget håret i luggen og ved tinningene sølvgrått og er kledd i en hvit jumpsuit. Skal han forestille en astronaut? Alle bærer sminke, men Brian Eno mest av alle. Antrekket han har på seg er pyntet med svarte hanefjær på skuldrene. Bandlederen står øverst i midten, i et antrekk med gullknapper og epauletter, en slags nattklubbuniform. Han kan være en glorifisert dørvakt, kinobilletør eller limousinsjåfør. Drakten er spesialdesignet for ham. I seg selv en ganske oppsiktsvekkende opplysning når vi vet at gruppa ikke har debutert på plate ennå. I hvert fall var det slik i 1972. Dette handler ikke om at Roxy Music var noe slags ferdigpakket visuelt konsept. Derimot så var det en gruppe som arbeidet iherdig med en lang rekke konsepter, hvorav ganske mange var visuelle. Bandbildet forteller om en dristig reise gjennom tid og rom. Det rommer både nostalgi, eksotisme og science fiction. Dessuten handler det ubetinget om en klassereise. Brian Ferry, som her troner over sitt hjernefoster og mesterverk Roxy Music, er gårdsarbeidersønn fra gruvebyen Washington utenfor Newcastle. Jeg tror vi skal holde litt fast ved den tanken. Det er noe av carpe diem og alt hva det heter i denne leksjonen. Hvis man kan vokse opp i hestemøkk og kullstøv og ende med å jobbe i smoking og synge refrenger på latin og fransk, for fullsatte konsertsaler til man er 70 år gammel, så har man gått et stykke. Faren til Brian Eno,
som i dag betraktes som en av Storbritannias viktigste intellektuelle, var postmann. Bestefaren var postmann, han også. Så det lå i kortene at jeg skulle drive med kommunikasjon, som han sa i et intervju med BBC. Roxy Music lå ikke i kortene. Roxy Music lå ikke i kortene noe sted. Så i det nærmeste skal vi bli kjent med den merkeligste, mest radikale, mest epokegjørende rockgruppa av dem alle, og prøve å finne ut hvordan de ble slik de ble, hvilke forunderlige feer som sto ved vuggen da dette barnet ble døpt. Ups. Er det noen som har hjulpet meg? Dette skulle ikke skje, den skulle ikke gå i svart. Jeg beklager. En viktig nøkkel til å låse opp dette mysteriet. Av de fem på bildet er hele tre produkter av britiske kunstskoler. De er Ferry, Eno og McKay. En gang var kunstskolene imperiets stolthet. De var overveiende statlige, og de fleste ble grunnlagt under Victoria-tiden. En kunstskole var et godt sted å gjøre av de av borgerskapets sønner og etter hvert døtre, som ikke var akslet til store administrative oppgaver, men som ellers viste tiltakslyst og kreative evner. Hvis de ikke kunne utrette noe fornuftig, kunne de i hvert fall bidra til å forskjønne imperiet. Med utdanningsreformen av 1944, The Butler Act, som ble implementert rett etter krigen, ble disse skolene demokratisert. Nå ble statlig finansiert kunstutdanning tilgjengelig for arbeiderklassens og den lavere middelklassens sønner og døtre. Ut av dette kom det mangt et opprivende familiedrama, når jordnære foreldre ville vite hva i all verden for slags griller avkommet hadde fått, men også en kreativ vitamininnsprøytning uten sidestykke. Undervisningen i tradisjonelle kunstfag endte ofte opp i noe helt annet. John Lennon og Keith Richards var begge kunstskolestudenter, og ikke så rent lite typiske heller. Brian Ferry begynte på kunstfag ved Newcastle Universitetet i 1964, 19 år gammel. Det var kunstmaler han skulle bli. Der kom han under vingene på Richard Hamilton, som er en sentral figur i moderne brittisk kunsthistorie. Hamilton var den engelske Andy Warhol, hvis man vil, eller en engelsk Warhol og Duchamp i ett, som Ferry har kalt ham. Hamilton drev med ting som lar seg identifisere som popkunst allerede i 1955-56, mens Andy Warhol fortsatt var reklametegner. Til utstillingskatalogen for This Is Tomorrow, en samleutstilling for unge britiske kunstnere i 1956, lagde han en collage som betraktes som et av de første og viktigste popkunstverkene. Bildet kalte han Just What Is It That Makes Today's Homes So Different, So Appealing. Sånn så det ut. Et moderne stueinteriør er befolket av et snodig ektepar, eller er de så moderne at de er samboere. Husets herre er bodybuilder, og poserer midt på gulvet med en enorm innpakket slikkepinne. Vi leser pop i store bokstaver på slikkepinnen, som er å merke Tootsie Pop. I sofaen sitter fruen, som tydeligvis er stripperske, med en lampeskjerm på hodet. De er omgitt av symboler på etterkrigstidens nyskapning og overflod, et TV-apparat og en spolebåndopptaker, en boks hermetisk skinke og en elektrisk støvsuger. Fra vinduet har parret utsikt til en kino som viser Al Jolson i The Jazz Singer. På veggen henger en forstørret og innrammet side fra et tegneseriealbum. På 1960-tallet skulle popkunstneren Roy Lichtenstein gjøre nettopp det, forvandle tegneseriepaneler til ordentlige malerier, som blant annet henger nå i Museum of Modern Art i New York. Men her, hos Richard Hamilton i 1956, har popkunstekteparret allerede popkunst på veggen.
Bildematerialet i kollasjen er hentet fra magasinreportasjer og annonser. Den unge kunststudenten Ferry tok det seg alt dette. Bildet ble en slags talisman for meg, sa Ferry i et intervju minneord over mentoren sin i 2011. In Every Dream Home A Heartache fra For Your Pleasure, det andre Roxy Music-albumet, springer direkte ut av Hamiltons kollasj. Der beskriver han idealtilværelsen i det perfekte hjemmet med open plan living og penthouse perfection, men gir det en morbid twist. Kvinnen han deler denne idyllen med er oppblåsbar. Disposable darling, deluxe and delightful, som han kaller henne, med brystfagre bokstavrim, og som det heter i sangens omstendelig oppbygde klimaks. I blew up your body, but you blew my mind. I 1968, da Richard Hamilton fremdeles hadde Brian Ferry som elev, lagde han omslaget til Beatles' White Album. Vi snakker muligens om den kvintessensielle, kule læreren her. Ferry husker ham i hvite Levi's-bukser, veivende på en tjukk sigar. I 1965 trakk han noen av studentene med seg i et meget spesielt kunstprosjekt. Det nesten 3 meter høye glassmaleriet av surrealisten Marcel Duchamp, som har titlen The Bride Stripped Bare by Her Bachelors Even, var blitt knust under transport og senere limt sammen, men var for skjørt til å flyttes. Det finnes nå i et museum i Philadelphia. Duchamp utstedte 3 lisenser til å rekonstruere bildet, og Hamilton fikk ansvaret for det ene, som ble utstilt i Tate Gallery i London i 1966. Brian Ferry deltok i det arbeidet, har han fortalt i et intervju jeg gjorde med ham. Han stjal like godt den titelen også. The Bride Stripped Bare er titel på et annet av Ferrys soloalbum. Richard Hamiltons tenkesett... Oi, hva skjer nå? Der. Det var der det var en video som ikke virket. Richard Hamiltons tenkesett var i stor grad formet av Marcel Duchamp, hans ideer og hans såkalte ready-mades, eller hittekunst, hvorav urinalet han stilte ut i 1917 er det mest berømte. Og eleven ble fanget inn i det hypnotiske kraftfeltet rundt den gåtefulle franskmannen, også han. På 70-tallet uttalte Ferry i et intervju at mine 2 forbilder er Smokey Robinson og Marcel Duchamp. Når han senere i karrieren har utgitt flere album med coverversjoner, har han omtalt andre folks popsanger nettopp som ready-mades. Men så da, var det mer å hente for en ung student med popdrømmer i 60-årens yrende kunstliv enn noen snappy titler og tekstideer? Det mener vi absolutt at det var. Og det mente Hamilton også. Brian Ferry er min fineste skapning, uttalte han en gang, som en slags popkulturens Victor Frankenstein. I motsetning til den selvlærte maleren David Bowie, som produserte bilder så lenge han levde, har ikke Brian Ferry tatt i penselen siden 1972. Han trengte det ikke. Kunstverk kunne han være selv. Alle artister blir en annen i det øyeblikket de stiger opp på en scene, selv Bruce Springsteen. Men få av dem har skapt seg om fra bunnen så kunstferdig som Brian Ferry gjorde. I studietiden strevde han med paradokset at mens få utenfor fakultetet var særlig interessert i bildene hans, tjente han allerede gode lommepenger på å synge. Gruppene sprang ut fra universitetsmiljøet i Newcastle. I en av dem spilte den senere Oscar-vinnende filmskaperen Mike Figgis. Ferry hadde god smak. Før han var i stand til å skrive egne låter, sang han for det meste svart amerikansk rhythm and blues, et repertoar omtrent som i filmen The Commitments. Så var han livslang fan av Cole Porters hyperelegante låtskriveri, og tilsatte etter hvert litt syre i begeret da han oppdaget Lou Reed og Velvet Underground. Da studietiden var over og Ferry flyttet til London, følte han at han måtte velge musikk eller billedkunst.
Eller var det mulig å få til begge deler? Det som etter hvert skulle bli Roxy Music-sanger og Brian Ferries transformasjon til Roxy Musics firestjerners nattklubbgeneral, steg ut fra en ufortynnet popkunstbevissthet. Kjernen i popkunsten var alltid foreningen av høy- og lavkultur og omgås symboler og klisjeer fra massekulturen med en elite eller avantgarde-innstilling. Som kunstkritikeren Arthur Danto skrev om Warhol og hans Brillo-bokser, var rekontekstualisering i noen tilfeller alt som skulle til. Når skuremiddelesken ble flyttet inn i kunstgalleriet, forvandlet den seg til kunst, forutsatt at verden var rede, vel å merke. Verden var ikke rede for Roxy Music, ikke helt ennå. Men i 1972 så sto stjernene åpenbart riktig. På en eller annen måte må det ha vært betydningsfullt at David Bowies Ziggy Stardust-album, der han første gang opererer i forkledning bak en maske, og det første Roxy Music-albumet utkom på en og samme dag, 16. juni 1972. Det skulle ta Ferry omtrent 2 år, mens han blant annet livnærte seg som keramikklærer på en pikeskole, og fått reis på prosjektet sitt, og det innebar at han først måtte miste kontrollen over det. 2 andre sterke kunstnerpersonligheter fikk innflytelse på både det musikalske og visuelle uttrykket. De førte Roxy Music i retninger Ferry aldri hadde kunnet forutse. Brian Eno tok også malerlinja på sin kunstskole, Ipswich Work School of Art. Men akkurat det å male bilder ble han fort uinteressert i. Inos viktigste inspirasjon i studieårene kom fra en foreleser ved navn Roy Ascott. Ascott, som var tidligere elev av Richard Hamilton fra Newcastle, ledet det radikale såkalte 2-årige grunnkurset, som var en innføring i 1960-årenes avantgarde-tankemåter. Ascotts spesialfelt var kybernetikk, læren om systemer og hvordan strukturene i seg selv skaper muligheter. Kurset reddet Inos interesse for kunstfaget, som han hadde følt kokte bort i fargelære og slike knusktørre emner. Det svingte mer av hva Ascott foreleste og prediket, blant annet læresetningen som kunne vært slått opp på veggen over hele Inos kunstnerskap. Prosess er viktigere enn produkt. Et typisk Ino-maleri fra denne tiden, som forteller noe om hva slags tenkning Ascott oppmuntret, er et verk han kalte The Crime Scene. En annen student malte et bilde, fjernet det fra staffeliet og gjemte det. Inos oppgave var å rekonstruere bildet basert på malingflekker som var dryppet på gulvet, akkurat som en drapsetterforsker. Ascotts kurs var ikke for hvem som helst, og han fikk også sparken ved Ipswich etter en stund. For å bryte ned innlærte tankemønstre ble elevene kjørt hardt psykologisk. Av de 36 elevene som begynte samtidig med Ino, var det 5 som sluttet, og 3 som fikk nervesammenbrudd. Etter hvert kimet klokkene for Ino også. De som hadde ansvaret for den tradisjonelt kunstfaglige delen av utdannelsen hans, var ikke videre imponert. Våren 1968, da han hadde gått videre til Kunstakademiet i Winchester, ble Ino idømt prøvetid. Han hadde pent å produsere 2 malerier innen desember, ellers så ville han ikke få eksamen, og stipendiet ville fordampe. Det forteller mye om hva slags prosjekter Ino var involvert i på denne tiden. Interaktivitet, performance, happenings og sånt. At brevet fra fakultetsledelsen poengterte at bildene måtte være hans eget arbeid. Men det kunne være det samme med hele malingen. Brian Eno hadde oppdaget at det var i musikken man kunne finne den friheten han søkte. Han hadde slått litt trommer for et kortlivet tenåringsband som kalte seg Black Aces, og hadde en brukbar, men litt sped sangstemme. Eno var god til å synge kor. Han hadde imidlertid aldri lært seg å spille noe instrument.
Det var både i Inos og tidens ånd å forvandle denne opplagte mangelen til en styrke. Når en ikke-musiker blir forelagt et musikalsk problem, vil han nødvendigvis finne en annen løsning enn den skolerte musikeren. Slik har Brian Eno arbeidet i snart 50 år. I 1970 forfattet han et teoretisk skrift om dette, Music for Non-Musicians, et slags manifest som ble publisert i 25 eksemplarer. Riktig nok har han lært seg å mestre ulike typer teknologi. Den første av disse var båndopptakeren. Aha-øyeblikket var da Eno fikk høre et stykke av den unge avantgarde-komponisten Steve Reich. Han hadde brukt et opptak av en amerikansk pinsepastor som sto på Union Square i San Francisco og prediket om dommedag da Cuba-krisen var på sitt mest intense. Reich klippet ut en frase, «It's gonna rain», eller lagde en båndsløyfe og spilte den av på to båndopptagere som ikke gikk synkront. Av dette ble det, ifølge Eno, hypnotisk besettende musikk. Eno begynte å samle på båndopptagere av alle typer og i enhver teknisk tilstand. Noen var praktisk talt skrap, men Eno fant alltid et eller annet han kunne bruke dem til. Og det var i denne egenskapen som båndopptagereier at han ble invitert opp i øvingslokalet til Roxy Music. De trengte å gjøre noen demo-opptak. Da var allerede Andy McKay medlem av den gryende avantgarde-rock. Avantgarde-rock-gruppa. McKay hadde klassisk musikkutdannelse. Han hadde studert musikk og engelsk litteratur ved Reading University og snakket saksofon og oboe flytende. Reading var enda en kunstskole som ble sterkt preget av 60-årens avantgarde-bevissthet. En av de toneangivende kunstlærerne da McKay gikk der var Rita Donagh, som i dag er Richard Hamiltons enke. Det var altså tette forbindelser mellom disse figurene og mellom skolene. Donagh drev med konseptkunst og gikk for å være selve innbegrepet av 60-talls cool. På Reading hang McKay blant annet sammen med en litteraturstudent som het Simon Puxley, en fyr som holdt på med doktoravhandling om de britiske pre-raffaelittene, og senere ble Roxy Musics pressetalsmann. McKay var noe så sjeldent som en saksofonist som ikke skjønte vitsen med jazz, hvilket førte ham langs rare veier. Interessen for avantgarde-musikk ledde til at han møtte Brian Eno, som sent høsten 1968 hadde en av sine første forestillinger med båndopptagere og lydbåndsløyfer på Reading Universitetet. Dette var smalt nok for Andy. De to ble sittende etterpå og snakket om John Cage, Velvet Underground og sånt, og fant ut at de hadde så mye til felles at de skulle starte avantgarde-ensemble sammen. Brian Iron and the Crowbars skulle de hete. Gruppa eksisterte primært på papiret, i seg selv ikke noe større drawback for et avantgarde-ensemble. Ettersom McKay dro til Roma som hjelpelærer et år for å tjene dem noe penger. Begge flyttet til London rundt 1970, og i storbyen hadde de mistet kontakten. Det Brian Eno har beskrevet som skjebneøyeblikket var da han sto på perrongen på undergrunnsstasjonen Elephant and Castle i London. Det var som i filmen Sliding Doors, hvis noen kjenner den. Banen kom, og han måtte bestemme seg for hvilken vogn han skulle gå på. Først tenkte han å gå til høyre, men ombestemte seg og valgte vognen til venstre. Der satt hans gamle venn Andy McKay, og de begynte øyeblikkelig å snakke om hva de holdt på med. Andy var med i et band nå, fortalte han. Det de drev med var spennende, og han spurte Eno om han ikke kunne ta med seg en av båndopptagerne sine og gjøre noen demo-opptak med dem. De fant tonen. Det første Brian Ferry la merke til hos Eno var at den lille, tynne fyren greide å sjaue den tunge båndopptageren alene. Slikt har betydning for et band i startfasen. Det første som tente Eno med den snodige trioen han møtte, var at de hadde en synthesizer. Instrumentet var britisk, en EMS,
VCS3, som blant annet leverer de speisa lydeffektene på Pink Floyds Dark Side of the Moon. Andy McKay eide instrumentet, men han hadde ikke kommet noe særlig lenger enn til å slå den på og lage noen tilfeldige lyder. EMS-en hadde ikke noe ordentlig tastatur, var egentlig bare en tonegenerator med forskjellige filtre. Frekvenser og modulasjoner ble styrt av en joystick, noe Eno mente var en intuitiv måte å lage melodier på. Lage musikk på. Hvor mye man enn prøvde, var det umulig å spille melodier på denne synten. VCS3-en var det fullkomne instrumentet for en ikke-musiker. Eno lånte apparatet med seg hjem og begynte å eksperimentere. Lagde båndsløyfer av merkelige syntklanger og kjørte stemmer og instrumenter gjennom musikken. Et helt ekstraordinært lydbilde begynte å ta form. Det ble noe vilt og grenseløst over Roxy Music. Andy McKay hadde sett for seg Roxy som noe innadvendt, seriøst, cerebralt. En gjeng som sto ubevegelig i halvmørket og bergtok et musestille, intellektuelt orientert publikum. De ble det stikk motsatte. Det viste seg at de tre kjernemedlemmene var ektefødte showmen, og de hadde dessuten utseende med seg. Noen egentlig rockmusikk ble det ikke av dette før de fant trommeslageren sin, Paul Thompson. Han var metallarbeider og lastebilsjåfør, et sunt innslag av britisk arbeiderklasse i alt det pretensiøse. Når de andre fløt ut i svevende og eller eksperimentelle partier, prøvde ikke Thompson å jåle det til, han bare sluttet å spille. Helt til gruppa hadde bruk for litt ryggrad igjen. Noen måneder gikk, og den strenge avantgardisten Andy McKay sto hardt sminket i science fiction habit og rockabilly-sveis og blåste saksofon opp ned. Et triks han hadde plukket opp fra Bill Haleys orkester. Et annet sceneknep han øvde inn var Chuck Berrys Duck Walk. Til å begynne med visste de ikke hvor de skulle gjøre Eno. Musiker var han tross alt ikke. Så de plasserte ham og utstyret hans ved miksepulten bak i salen. Der, i teknisk stab, så å si, kunne han skru fram sine fremmedartede syntblipp, spille av ferdig forberedte lydbåndsnutter og ikke minst bearbeide lydene de andre musikerne produserte. Ofte kjente de ikke igjen det de selv hadde spilt. Man slo an en gitarakkord, og to-tre sekunder etter kom den tilbake. Etter et par runder rundt månen, kunne det høres ut som. Snart innså de at Eno var en så sentral bidragsyter at han måtte få lyskaster på seg der han sto bak. Deretter flyttet han opp på scenen. Roxy Music ble kanskje det første postmoderne poporkestret. Gang på gang demonstrerer gruppa at de betrakter pop- og rockhistorien som en slags bibliotek som det bare er å plukke sitater fra uten å forplikte seg stilmessig, ikke engang innenfor rammene av en og samme låt. All styles served here, som vi hørte at Brian Ferry sang i Do the Strand. De bruker nostalgiske grep og effekter og lager pastisj og parodi av en kunstform som i virkeligheten er veldig ung. I 1972 er det bare 16 år siden Elvis slo igjennom. Samtidig er de et ekte 70-tallsband. Det var atskillig prog-rock av Roxy Music i begynnelsen. Lange improvisasjonspartier og ren glede over å lage udisiplinert støy. Avstanden var heller ikke større lenger mellom fløyene i britisk rock tidlig på 1970-tallet enn at Brian Ferry prøvesang for jobben som vokalist i King Crimson. Han fikk den ikke, fordi Robert Fripp ville ha en sanger som var en brukbar bassist også. En annen som søkte og ikke fikk denne jobben var for øvrig Elton John. Men Ferrys audition introduserte ham for et ungt og dynamisk managementselskap, EG Management, som senere skrev kontrakt med Roxy Music, finansierte den første platinnspillingen deres og sørget for platekontrakten med Island Records. De øvde i månedsvis. Brian Ferrys komposisjoner var veldig innfløkte,
De hadde amatørens ambisjoner om å forene motsetninger, springe mellom stemninger. Det er ikke slik man skriver popmusikk, kunne heltene hans muligens ha visket ham i øret, men det var noe slik han tenkte. Ino forteller at da de gikk i studio, hadde de spilt låtene så mange ganger at de begynte å bekymre seg for at de var altfor alminnelige. Det var det ingen grunn til. Man har bare en sjanse til å gjøre et førsteinntrykk. Roxy Music la nesten alt de handler om i Remake, Remodel og Ladytron, de to første sangene på debutplata. Vi skal høre begge etter hvert. Remake begynner med musique concrète, som det heter på fransk. Et opptak fra en fest, klirrende glass, bakgrunnsmusikk og småprat. Så fyrer bandet av en trøkk rett i mellomgulvet, som i virkeligheten er en slags proto-punk, men hvor både saksofon, gitar og synthesizer herjer fritt. Låta truer hele tiden med å spore av, oppløses i kaos og jazzpunk. Andy McKay kan nesten minne om John Coltrane. Så, i det vi nærmer oss slutten, får alle musikerne et to takters break til å vise hvem de er. Bassisten, som på dette tidspunktet er Ferrys gamle venn Graham Simpson, spiller riffet fra Beatles' Day Tripper. Phil Manzanera spiller Eddie Cochran's Come On Everybody. Andy McKay spiller tema for Richard Wagners Valkyrien. Ino og Ferry går for full abstraksjon, selvfølgelig, hadde jeg nær sagt. Og hva i all verden er det de synger om? Jeg blir spurt av dette her, ja. Ok. Bra. Og hva i all verden er det de synger om? Refrenget, må vi nesten kalle det, er et bilnummer. CPL593H. Bak rattet sitter en kvinne. Er det hun eller bilen som er the sweetest queen I've ever seen? Det vet man aldri helt når det gjelder Brian Ferry. Han er kongen av objektivisering av kvinner i sangtekster. Kjønnspolitisk er dette noe av det frykteligste man kan bli beskyldt for i dag, selvfølgelig, men Ferry har på et eller annet underlig vis alltid sluppet unna med å synge om kvinner som utstillingsdokker, varer og serienumre, som noe ikke helt menneskelig. Kanskje fordi man fornemmer at hans verden er et popkunstunivers der alt likevel er overflate, der vi alle bærer med oss forbrukerens skamløse blikk. Det er veldig kort avstand fra Andy Warhols Marilyn-serigrafier til Ferrys halvmekaniske glamourkvinner, enten de opptrer i tekster eller på plateomslag. Warhol blir heller ikke brent på bål av feministene, selv om en av dem skjøt ham i magen en gang. Titlen Remake Remodel er vittig. Ordspillmester Brian Ferry røper seg ved første øyekast. Når du ringer britisk politi for å melde en bil stjålet, vil vakthavende spørre make and model, altså bilmerke og årsmodell. En remake er, som de fleste vil vite, en nyinnspilling av en gammel film, mens remodel muligens best oversettes med gjenoppbygging. Er det ikke rett og slett Roxy Musics kunstneriske manifest vi får slengt til oss her? Krystallisert i to ord og kamuflert som en bil? Så gode er det bare en bitteliten håndfull poeter som er. Så Remake Remodel handler kanskje ikke om seksuell tiltrekning likevel. Inspirasjonen skal stamme fra et popkunstmaleri av Derek Boschier fra 1962 med titlen Rethink Reentry. Bildet vil fortelle oss noe om et Storbritannia i endring. Noen puslespillbiter med det britiske flagget blir sugget inn i et rør eller et navlestreng, forvandles til menneskefigurer og ender i en rakettfarkost, merket med bokstavene ICBM, altså Intercontinental Ballistic Missile, en atomrakett. Øverst til venstre på maleriet står
Årstallet 1644. Årstallet for den første engelske borgerkrigen. Kanskje er det fedrelandet sitt Ferry synger om når han setter an første vers. Nei, vent litt nå. Vent. Så blir det bare rot med dette. Det. Kanskje er det fedrelandet sitt Ferry synger om når han setter an første vers i den kraftige affekterte vibratoen han hadde innstudert den gangen. Et av de virkelige sjokkmøtene med en sangstil som pophistorien har å by på. Så lurer vi på om førsteinntrykket kan ha vært helt feil. Vi får knapt trukket pusten etter remake, remodel, før vi presenteres for en totalt annerledes musikk og for et nytt halvkvinnelig vesen som heter Lady Tron. Hun er kalt opp etter instrumentet som brukes til å lage sangens orkestrale effekter, som er en mellotron. Dette var praktisk talt kjerneinstrumentet i 70-årens progrock, og for de aller fleste lyttere fant det første møte med dette instrumentet sted via Beatles' Strawberry Fields Forever. Men det starter snålere enn som så. Brian Ferry spurte Ino: kan du klare å lage noe som høres ut som et månelandskap? Ino mente ja, dessuten at han allerede hadde gjort det og hadde det på tape et sted. Han måtte bare lete litt. Over månelandskapslydene spiller Andy McKay et sørgmodig middelalderaktig tema på obo. Så kommer mellotronen og sangen inn, og Ferry tar nå plass som popmusikkens første forfører til lyden av kastanjetter. Robotkvinnen, eller hva hun nå er, har blitt en besettelse for hovedpersonen i sangen. Hun gir ham ikke fred eller hvile. Fortellingen om Odysseus og sirenene er et av Ferrys yndlingsmotiver og dukker opp på flere album. Et av dem heter til og med Siren og har Brian Ferrys store tapte kjærlighet, den langbeinte Texas-modellen Jerry Hall, på omslaget. I Ladytron kommer i midlertid den kastanjettkåte latinske førsteelskeren på offensiven, og han legger ut om sin slagplan. På Tomansson, og jeg har møtt ham to ganger, er Brian Ferry en ganske blyg og beskjeden, til og med litt keitete fyr. Han plagdes attpåtil med stamming, som han har hentet i som effekt i sangene sine her og der. Det hørte akkurat at han stammet i remake, remodel. Så som så mye annet hos Ferry er denne første elskerrollen et rent kunstprodukt, en Hollywood-fantasi. For noen år siden fortalte han biografen Michael Bracewell litt om hvordan han skapte sin alternative personlighet. Sitat. På mange måter syntes jeg at det var deilig å gjemme meg bak navnet Roxy Music, fordi Roxy Music står for en glamorisering, sa Ferry. Jeg syntes ikke at mitt eget navn var så fryktelig glamorøst. Jeg antar at den gangen, for en masse herrens år siden, skiftet jeg navn til Roxy Music. Ladytron er et virkelig forbløffende kunstverk. Den knytter sammen musikalske elementer som like gjerne kunne slått hverandre i hjel. En potensiell 8-vogners trailerulykke blir til en cinematisk opplevelse. I mellomspillet, mellom versene, introduserer Andy McKay det fantastiske obo-tema nummer to. Så skifter han til saksofon og blåser kontrapunkt til Manzaneras gitarsolo. Siste del tilhører Manzanera og Ino, kraftakkorder og rytmiske synth-kaskader. Det er musisering på et latterlig høyt nivå. For de som hadde trodd at Roxy dreier seg om image og posering. Men det gjør de selvsagt også. Brian Ferrys interesse for klær begynte da han tok en deltidsjobb i en klesbutikk i Newcastle. Det var midt på 1960-tallet, da modbølgen var på det høyeste. Han følte nok at hippietiden representerte en utglidning, men det var flere i hans kunstskolegenerasjon som tok klær og kroppskunst alvorlig, og den viktigste av dem her var klesdesigneren
skredderen og stylisten Anthony Price, mannen øverst til venstre. De møttes i London. Ferry og han var ganske like av kroppsbygning, så samarbeidet begynte med at sangeren lånte klær Price hadde laget til seg selv, outrerte plagg som en tigermønstret jakke i brokade og gullamé. Under Price ser dere et bilde av David Bowie i en gul dress som laget av Anthony Price, og til høyre altså Ferry i den berømmelige tigerjakka, samt Ino da i noe leopardmønstret. Bildet stammer åpenbart fra Roxy Music, Roxy Musics lite anerkjente kattedyrperiode. Roxy Music-medlemmene gikk gjennom flere stilskifter. Det lå ingen masterplan eller noe strengt diktat bak. Men hvis man skal gi en generell merkelapp, i hvert fall for den første perioden, ligger begrepet retrofuturisme godt på tunga. Fremtiden som var, altså slik 50-årens filmskapere og tegneserieforfattere så fremtiden for seg. Således utspjåket spilte de første små konsertene sine, og en episode fra 1971 forteller noe om følelsen denne gruppa gikk på scenen med. Det var en motebransjefest i full sving. Roxy sto på scenen, og noen ropte at det var på tide at bandet spilte noe rock'n'roll. «We are rock'n'roll», svarte Brian Ferry. Forholdet mellom subjekt og predikat sier egentlig alt. Anthony Price fikk ansvaret for de 8 første Roxy Music-omslagene. Det var hans favorittmodeller som poserte i klær han hadde tegnet og sydd. Price hadde ikke hørt musikken da han gikk i gang med det første plateomslaget. Ferry hadde tatt med seg et glamourfotografi av Rita Hayworth fra 1940-tallet og sa at han ønsket seg noen som ser ut som dette. Hun viste seg å være norsk, kom fra Arendal og heter Kari Ann Møller. Klassisk Hollywood-ikonografi er et av Ferries kjæreste temaer, både som tekstforfatter og billedskaper. Navnet Roxy er i seg selv lånt fra en kinokjede. Et dusin år før Umberto Ecos berømte essay om Casablanca skrev Brian Ferry en låt han kalte 2HB. Hvem andre enn en kunststudent kunne finne på å skrive en låt om en blyant, spurte Mark Lancaster, en tidligere medstudent fra Newcastle. Men det er ordspill igjen. 2HB er en forkortelse for 2 Humphrey Bogart. Sangen er en meditasjon over filmen, og 2 år senere brukte Ferry selv den hvite smokingjakka som sceneantrekk, tegnet og sydd av Anthony Price, selvfølgelig. Coveret til det første Roxy Music-albumet ble en sensasjon. Det sies at Island-sjefen Chris Blackwell, mannen som introduserte reggae i Europa, ikke var spesielt lysten på å gi ut dette merkelige og utilgjengelige britiske kunstrockbandet. Men da han fikk se omslagsutkastet, slo Blackwell tvert om og spurte hvor fort de kunne greie å få det ut i butikkene. Det mest omdiskuterte plateomslaget Price og Ferry lagde var det 4. Country Life. 2 halvnakne tyske modeller, de heter Constanze og Eveline, og er kusinen og kjæresten til Can-gitaristen Michael Caroli, er fotografert i lyset fra frontlyktene på en bil. Det ser ut som de har blitt overrasket inne i skogen, kanskje på flukt fra noe vi helst ikke burde vite noe om, noe MeToo-aktig, tror jeg nesten vi skal våge oss på å si. Ferry og Price forteller at ideen var inspirert av Christine Keeler-affæren, en sexskandale i britisk politikk på 1960-tallet som gjorde sterkt inntrykk på ungdom som var i puberteten den gangen. Tankene går også til et maleri av igjen Richard Hamilton som heter Swinging London 67. Det er basert på et fotografi fra britisk presse der Mick Jagger sitter i baksetet på en politibil i håndjern sammen med kunsthandleren Robert Fraser,
som er en venn, var en venn av Hamilton. Begge prøver å skjule ansiktet sitt. De er nettopp pågrepet med narkotika. Country Life-coveret var det første, eneste Roxy Music utga som ble sensurert. I USA kom plata ut med bare buskene på omslaget, så kvinnene, damene var tatt bort. Constanze og Eveline bidro også med å få noen tekstlinjer i Bittersweet på den plata, oversatt til tysk. En av dem kunne nesten ha handlet om det berømte bildet. Nein, das ist nicht, das Ende der Welt. Roxy Musics debutplate var en suksess, om en moderat. Kritikerne likte den bedre enn publikum. Island Records spurte om det ikke burde komme ut en single. Single? Dette var en periode da seriøse rockgrupper ikke ga ut singler. Låten deres var stort sett for lange for å ta en ting. Det var de fleste Roxy Music-låten også. Så de skrev en ny låt, eller snarere jammet den fram. Virginia Plain er enda en av Brian Ferrys nestenkvinner. Hun begynner som titelen på et maleri han malte som student i 1965, en sigarettpakke med bilde av en kvinne på. Virginia er selvsagt både en stat i USA, et kvinnenavn og en tobakstype. Et regnspikka popkunstmotiv selvfølgelig, litt mer Andy Warhol enn sunt der, og et litt klønete elevarbeid i tillegg. Men som tidlig utkast til den klassiske serien Roxy Music-omslag er dette ganske treffsikkert. Virginia Plain er en meta-hit-single. Den handler om seg selv, om hvordan Roxy Music får en hit, og hvordan det går etterpå. For å ta ting i riktig rekkefølge, så begynner den med kontraktsundertegnelsen. Make me a deal and make it straight. All signed and sealed, I'll take it. To Robert E. Lee, I'll show it. I hope and pray he don't blow it, cause we've been around a long time, just trying to make the big time. Robert Lee var navnet på gruppas advokat i virkeligheten. Ferry føyde til en ekstra initial for rytmens skyld, hvem vet, og dermed assosierer vi jo klart til sørstatgeneralen Robert E. Lee, som til slutt måtte kapitulere i den amerikanske borgerkrigen. Det står altså en del på spill i denne låta. Vi har slitt lenge for å få det store gjennombruddet, synger Ferry. Og det er bare sprøyt. Hvis det var noe kritikken mot Roxy Music dreide seg om i 1972, så var det at de representerte det motsatte, at de ikke hadde slitt i årevis i engelske pubber, møysommelig opparbeidet en fanskare og møtt mange nederlag på veien. I skeptikernes øyne kom Roxy fra ingensteds, og all oppmerksomheten de fikk var dermed ufortjent. Særlig allsangvennlig var sangen ikke. Virginia Plain har ikke noe refreng, og selve titlen, det lyriske hooket, så å si, dukker ikke opp før låta er over, snakkesunget, henslengt. What's her name? Virginia Plain. Hun har glemt. Vi har å gjøre med en slags meditasjon over berømmelsen, den flyktige glamouren som pensles ut i versene før. Vi blir kjent med både opp- og nedturen, både desperasjonen og svært generøse mengder av La Dolce Vita. Virginia Plain er et triumftog. Det dundrer i vei med 45 ordspill og name-droppinger i minuttet. Her er det mye å dekode. Vi er innom filmen The Last Picture Show og 60-tallshitten The Leader of the Pack. Den selv til Ferry å være uvanlig lekre kupletten You're so share, you're so chic, teenage rebel of the week. Akkompanieres av en motorsykkel som starter og kjører fra høyre til venstre stereokanal, nøyaktig slik Phil Spector hadde gjort det. De måtte ut på båndopptaker i smuget bak platestudio for å få tatt opp sykkelen. Spesielt skal vi merke oss hvordan Andy Warhol ikke bare trolig har inspirert Ferrys gamle maleri, men også name-droppes per stedfortreder.
Det dreier seg om baby Jane Holzer, som var en av Warhols superstjerner, og en slags 60-tallets Paris Hilton eller Kim Kardashian. Hun dukker opp hele to ganger i teksten. Først synger han Baby Jane's in Acapulco, we are flying down to Rio. Og så, helt på slutten, Can't you see that Holzer mane? Jane Holzer var, som dere ser, berømt for håret sitt. Brian Ferries visjon av superstjernelivet han i denne teksten tar på forskudd, men bare med noen få måneder, har helt tydelige røtter. Det den tøylesløse dekadansen fra factory-miljøet på 60-tallet, dit han lengtet som ung kunststudent. Ferries tanker om berømmelse Warhols. Men vi minnes stadig på at Ferry aldri kunne greie dette alene. Det spesielt McKay's og Inos bidrag igjen som løfter Virginia Plain til de helt store høyder, slik som den første og hittil eneste bruken av oboe som rytmeinstrument på en hitsingel. Oboen kvitrer og prater febrilsk i vei, understreker dette snevet av hysteri som gjør Virginia Plain so different, so appealing. Og etter 2 minutter og 12 sekunder er det Inos tur. En mektig og bortimot idiotenkel figur bestående av 3 toner i stigende rekkefølge, låtas største øyeblikk. Det er lyden av triumf, av grandiose ideer og vanvittige ambisjoner i det øyeblikket de treffer lydmuren. Mindre enn 1 år etter var Brian Ferry ferdig. Det var Brian Eno, ferdig med Roxy Music. Eno og Ferry var som olje og vann, to alt for markante kunstpersonligheter som trakk i hver sin retning. Hvis Eno var forkjemperen for prosess, var Ferry orientert mot produkt. Ikke nødvendigvis i noen mer utspekulert eller kalkulert betydning enn som verk, som noe ferdig og endelig. Men Eno avviste dette også, og han var skeptisk til hvilken retning Roxy Music tok under Ferries tross alt ganske autoritære ledelse. Plateomslagene, for eksempel. Eno, som på ingen måte er noen prippentype, han er kjent for sin omfattende samling pornografi, mente at de utstuderte modellbildene var på grensen til det billige. Han gikk lei av hele glamourkjøret. En gang Eno ble spurt om hvordan han så for seg neste Roxy Music-omslag, foreslo han at bandmedlemmene skulle stille i dongeriklær med løsskjegg. Det var en fleip, selvfølgelig, men den trykket på alle de gale knappene hos Brian Ferry. Slik ble i hvert fall det andre platecoveret, det siste med Eno som gruppemedlem, sene ut. For Your Pleasure hadde et bilde av supermodellen og den senere diskodronningen Amanda Lear, som her går og drasser på en svart panter. Det mange myter om Amanda Lear, blant annet at hun opprinnelig var en mann, noe som sikkert har med den dype sangstemmen å gjøre, og at det var maleren Salvador Dali som hadde betalt for kjønnsskifteoperasjonen hennes. Det som i hvert fall er sikkert, er at hun poserte for mange av maleriene hans i annen halvdel av 60-tallet, Dalis bilder. Hun representerer mote og glamour, kunstverden og det androgyne i ett. Det blir nesten ikke noe mer Roxy Music enn akkurat det. Men Brian Ferry var altså ikke enig. Og hvem var egentlig blikkfanget i gruppa? Da de begynte å opptre som sextett, spilte Ferry orgel og piano på scenen. Han var plassert på høyre side og tok noen turer til en mikrofon i midten når han hadde hendene fri. Eno regjerte venstre scenehalvdel med sin underlige maskinpark og struttende fjærpryd. Eno skaffet seg sin egen kostymedesigner. Hun het Carol McNichol. Fjærene og annen overdimensionert skulderpynt var en idé han fikk da han oppdaget at han nesten ikke hadde mulighet til å røre seg på scenen. Det var for mange knotter og ting å styre med. Men små bevegelser fikk større effekt når det bølget og bruste i det han hadde på seg. Eno fikk egne tilhengere som fulgte med på alt han gjorde. Når det ble stille fra den kanten,
For eksempel, mens Ferry sang en lavmelt ballade som Beauty Queen, kunne venstrefalansen begynne å høye utålmodig Eno, Eno! Det var katastrofalt. Og Eno var ikke glad for den typen oppmerksomhet, men man velger ikke sine fans. Et sted i problemkomplekset lå også den mest klassiske formen for mannlig rivalisering, kampen om Honduras oppmerksomhet. De var unge, disse her. Brian Eno dro etter alt å dømme mer damer enn Ferry gjorde. Den identiteten som Ferry dyrket i tekstene sine, som den melankolske romantikeren, spilte han også, ifølge kvinner som kjente han da, i virkeligheten. Det var blomsterbuketter og middager med stearinlysk, klassisk kurtise med andre ord. Og Ferrys ideal var, som vi har sett, den uoppnåelige, utilnærmelige kvinnen, det stiliserte glansbildet som typisk var fotomodell, hvorfor ikke for et Roxy Music-platecover, og som gjerne hadde ballkortet fullt. Brian Eno, derimot, han var mer av Wham Bam Thank You Ma'am-skolen. Han hadde giftet seg alt for tidlig og blitt far 19 år gammel. Da Roxy begynte, var han allerede skilt, og Eno følte åpenbart at han hadde en del å ta igjen. Mannen som i dag kanskje er selve innbegrepet på en teorispekket egghead, kastet seg ut i en endeløs rekke seksuelle eventyr med tenåringsjenter, gjerne mer enn en om gangen. En gang han ble intervjuet i Roxy-tiden, oppfordret Eno alle unge jentene som sendte dem fanbrev til å legge ved bildet. Påfuglfjær og smaragdgrønn øyenskygge skremte tydeligvis ikke bort unge kvinnelige fans. Det er interessant at gjennombruddet for Roxy Music sammenfaller godt med den første bølgen av homofil frigjøring i Europa. I 1972 sluttet vi i Norge å bruke straffeloven mot homofile. Den visuelt outrerte, men i teori og praksis svært heterofile gruppa samlet seg fort en stor fanskare blant britiske homser. Og det ironiske er at det ikke var Eno, men Ferry som hadde det største homsetekket. Brian Ferry strakte seg langt for å få beholde Eno. På For Your Pleasure slapp han lydmagikeren løs med den 9 minutter lange The Bogus Man, en knugende og hemmingsløst eksperimenterende jam som hadde atskillig til felles med den tyske gruppa Can. Glamrock var det ikke, så mye er sikkert, men det var ikke Roxy-musikk heller. Etter en særlig havarert konsert sommeren 1973 nådde konflikten klimaks. Ferry dro på ferie og overlot til managementet å løse problemet. De tok et møte med Eno, som bestemte seg der og da. Nesten euforisk, har han fortalt, dro han hjem til leiligheten sin og skrev Babies on Fire, som havnet på hans første soloplate med en 3 minutter lang gitarsolo av Robert Fripp. Han var fri. Mens Ferry var fanget, det blir for lettvint, det også. Roxy Music lagde fabelaktig musikk i årene fremover. Andy McKay tvilte et øyeblikk på hvor han skulle gå, men valgte å forbli lojal, og takk og pris for det. Men bare unntaksvis tillot Roxy Music seg å være like ville og gale som i de første magiske årene, da den ideologiske terrorbalansen holdt. For hva skal man gjøre etter å ha fått en kjempehit? Lage en til? Prøve å bli stor i USA? Drikke champagne av Askepotts glassko, danse cha-cha til sola står opp. Brian Ferry hadde sunget om alt det der. Skulle han bli nødt til å gjøre det også?